I eksempel i boka på side 197 så har bakermesteren ikke en oversikt over rabatter han kan tilby. Og her kan det da være fristende siden da å bruke en viss form, for eksempel. Hvis du kjøper over 1000, så får du så mye. Hvis du kjøper over 500, så får du så mye. Men nå skal vi igjen bruke Finnrad. På forhånd så har vi fylt ut rabattgrensene hans og hvilken sats det er, og fylt inn formla for rabatten. Så for eksempel hvis du kjøper akkurat 75, så får du fortsatt bare 0% i rabatt. Kjøper du akkurat 200, så får du rabatten fra før, pluss differensen mellom grensene, ganger satsen, ganger prisen per pose. Og det samme, samme opplegget hele veien ned. Videre så har vi satt inn formler for utdata, som er bruttosalgsbeløp, det er pris per pose ganger antall poser. Og samlet rabatt, som er rabatt over undergrensa, og nettosalgsbeløp, som er brutto minus rabatt. Da må vi gjøre de mellomregningene da, som trenges. For å finne rabattgrensa, så bruker vi Finnrad. Første ledd er å søke verdien. Og hva ser vi at det er? Jo, det er antall poser. Og matrisen vår er D3 til F7. Hva er vi skal finne? Vi skal finne rabattgrenser. Det står på den første. Vi gjør det samme med rabattsats. Søkeverdi matrise, men nå har vi kolonneindeks 2. Nå skal vi finne rabatten over grensa. Da må vi ta antallet der minus grensa. Det må ganges med rabattsatsen og prisen. Så har vi rabatt under grensa. Altså, for nå fant vi rabatten for de 120 som var over 200. Og nå må vi ha rabatten for dem under 200. Da bruker vi Finnrad. Søkeverdi matrise. Men nå skal vi i kolonne 3. Da har vi fått opp bruttosalgsbeløp, samlet rabatt og netto salgsbeløp.